curiosity, just in the wind. Oi, jeg burde kanskje ikke gå full ham sånn her, nei. Hei, deg. Er det ikke menneske med, det? Nei. Nei. Jo! Skal jeg ikke være her? Fuck off, kid! Han fikk være med. I mean, I am... yeah. Die on me again. The Lego. There's a lot of stuff coming home. Weapons, ammo, anything the mercury element can... Har du ikke hørt om filmen American Hustle? Nei. Jeg faktisk bra, så... What? Nei, jeg gir. Hva gjør han her? Vegard! Oh my god, det her så bullshit. Every time, Vegard! Åh, det her så bullshit! Åh, oh, blir gammel, jeg gjør! It's awful. It's all fucking awful! It's all of it, and every single one of them sucks!